Tone high. Oh, this is all. Hei sammen, mitt navn er Mikael, og jeg velkommen tilbake til en helt ny video. I dag faktisk Lime Challenge. På Call of Duty. Det har aldri skjedd det før på YouTube. Det var noe jeg fant på selv her, på en måte. Og ja, jeg vet ikke hvordan det kommer til å gå, for jeg har bare én lime. Jeg har kjøpt to limer, men den ene glemte jeg på butikken. Så jeg har bare én lime, så satser på at jeg ikke dør så utrolig ofte, fordi jeg kan dø rundt sånn 11, altså 10-11 gang. Men det som er greit, det er at hver gang jeg dør, så skal jeg ta én lime, eller en halv lime da, for jeg må dele dem opp i to, for jeg hadde bare én lime, så ja. Men vi satser på at det er litt surt lel. Jeg må ha dem i munnen, helt til jeg får et kill med Annihilator, altså det våpnet som hun dama har i bakgrunnen her nå. Så kan jeg ta ut én, og hvis jeg får tre kills, så kan jeg ta ut tre stykker da. Jeg er litt spent, fordi jeg liker egentlig ikke akkurat så veldig lime. Så vi kan egentlig bare prøve å starte. Jeg kommer til mest sannsynlig å bruke enten M8A7 eller HVK. Og dere lurer på sikkert hvordan har jeg M8A7. Jeg har unlocket når jeg prestiger da. Så vi skal spille en helt vanlig Team Deathmatch. Fringe. Ok, vi skal spille på Fringe. Det er en av første mapsene jeg har spilt på faktisk. Og ja, det kan jo at jeg kommer til å være litt still, fordi jeg skal prøve å konsentrere meg om å få ikke så mange deaths. For ok, jeg kommer til å putte hele tingen i munnen med skallet, så ja. Men på mappet her så skal jeg spille med HVK. Ok, vi har startet, så livet. Jeg kommer til å spise hele greia med skallet, for jeg har jo tid til å ta det av, liksom. Så det kommer til sikkert å være litt mer disgust. Hvis dere vil se flere som gjør den her, så tweet dem eller legg en kommentar på en av videoene deres. Så ja, for eksempel Henrik eller Danny King eller Erling, altså Quality Muffin eller Multiguru, ja, whatever. Bare legg en kommentar, så be dem sjekke ut videoen her. Og så, ja, satser vi på at de kanskje prøver seg på det. Jeg har også kanskje lyst til å ta en Tabasco. Hvis dere vil det, så gjerne legg en kommentar om det. At jeg tar, ja, jeg vet ikke om hvor surt, nei, hvor sterkt Tabasco egentlig, jeg har aldri smakt det. Så, men så at jeg tar litt Tabasco hver gang jeg dør, vi får se. Men ja, vi skal nå prøve å ikke spille så alt for offensivt, sånn som jeg vanligvis bruker å gjøre. For ja, da kommer jeg til å dø utrolig mange ganger. Og det vil ikke vi. Vi skal gå tilbake igjen, fordi det ser ut som alle på laget går her. Så, og så ser jeg at det var en teammate som døde her nå. Ok, det er en oppi huset vårt. Der fikk vi et kill. Og så skulle vi se om jeg får til å høre noen. Ok, det er en. Ok, han får ikke. Det var sto en der, ja. Nei, der tødde vi. Da må vi ta inn her. Det var mye surere enn jeg hadde tenkt. Fy til her. Det blir jo ekkelt å snakke, jo. Fy f***. Jeg tygget han, ja. Altså, jeg tygget på han. Ok. Fy faen. Jeg begynner å grine. Ok, de mistet surheten sin ganske kjapt. Men lall, det var helt for jævlig. Det er jo sånn at jeg døde noe med æsj og fæl smak på dem. Må skalle. Hvis du skal gjøre den challengen her, så gjerne rensk den. For skalle har ikke god smak. Å herregud. Det var helt for jævlig surt med en gang. Jeg fikk tårer igjen da. Det er godt da. Det er det. Jeg synes hvertfall det er godt. Når ikke du har din surhet da. Det skallet her var ikke godt. Sikkert ikke bra å spise engang. Ok, vi går tilbake her. Det var en der. Der fikk jeg et kill. Så er det en her. Teammaten tok en.
Kjem du til å komme, eller går du rundt? Er du smart nok til å gå rundt? Nei. Nei, hun går inn igjen. Oh, yes, boys! Ok, da fikk vi en sånn her. Kanskje jeg kan endelig ta ut en. Kom igjen. Where are you boys at? Where are you boys at? I need some kills now. Der ja. Å fy faen. Det var helt jævlig. Ok, nå må jeg få ikke kilt det. Nei! Nei! Så døde jeg akkurat da. Oh my god. Å fy f***. Å fy f***. Det var mye surere enn jeg hadde tenkt. Ok, der er han. Å fy f***. Hvorfor gjorde jeg det der? Oh my god. I can't. Oh my god. Få ikke plass i kjeften. Åh. You kidding now? Jeg begynner å få ta det her. Åh, f***. Herregud. F*** that. Åh, ikke f***. Ok, bra handel, ass. Fy f***. Nei, come on, man! Nå får jeg masse deads! Hysj, Snapchat. Hvis du vil legge meg til på Snapchat, så bare gjør det. Vi blir... Innbyr meg til det her. Der ja. Å fy f***. Nei, teammate move. Åh. Ok, 5 kills er nå, kom igjen teammates. Ok, 4 kills er han. Kom igjen teammates, we can do this. Åh. You better not f*** take me, man. Oh my god. Åh, ok. Åh, fy f***. Vi tapt. Åh, f***. Det var helt jævlig. Så ble det gamen i gila. Jeg må ta en til det, forresten. Vi kan ta en litt større nå. Åh, fy f***. Ah, det var sur. Ok. Vi død 8 gang. Vi fikk 1,63 kd. Så, ja. Som jeg sa, hvis du vil se andre gjøre det. Ah, fy f***, tåret jeg da. Det ble så surt. Og så var det så fæl smak på salet. Åh, gammel brus. Ok. Som jeg sa, så hvis du har lyst til at andre skal gjøre det, så gjerne legge en kommentar om det. Så skal enten jeg sende på en melding, eller så skriver du en kommentar eller noe sånt, så ja. Så håper vi at kanskje jeg gjør noe mer challenge på Call of Duty en annen gang. Har du en challenge jeg skal gjøre på Call of Duty, så legge en kommentar om det, så hjelper du meg litt med kreativiteten, og ja.
Så snakkes vi i en video. Sjekk ut de videoene som kommer etterpå nå, så ja. Det var mye. Gjerne trykk like og abonner på kanalen. Snakkes vi i en video. Ha det bra.